Nå står jeg foran Isabella Annex Etna. Det et annex som kan brukes til soverom, oppholdsrom, lagringsrom og lignende. Det 2,10 ut og 1,45 i bredden. Du fester annexet med glidelås til teltet rundt hele, så det står fast. Du kan også ha en skillevegg innvendig. Du har vinduer på begge sider med glidelås. I front har du også et vindu med myggnetting. I tillegg så kan du gå ut og inn av annexet utenifra, men du kan også gå inn i det innifra teltet. Så vil du lese litt mer om Isabella sin annex, så det bare å gå inn på Isabella sin hjemmeside.